God morgen fra Årbostad, folkens. Se for et fantastisk løp ut og dans barfot vær det akkurat nå. Jeg kan ikke føle meg nær. Bli glad ut av sånn her været. Litt lyn og torden nå, det hadde noe gjort seg, men. Ha en fantastisk dag, alle sammen. Løp ut og dans for livet. Ha en fantastisk dag, sus og klem ifra turbotøtta.